Nayax sin styrke for meg jo det at betalingsmidlet alltid tilgjengelig for kunden. De kan komme her ubetjent. Vi trenger ikke annen betjening. Vi har ikke... Det feil. Vi har I dag penger I automaten, men vi trenger ikke ha penger I automaten. Vi kan sånn sett stenge, egentlig. Snart kan vi stenge myntekast, siden vi kjører kun kort. Og da har vi ikke noe problem med innbrudd I automaten heller. Det ikke penger der, så blir det ikke innbrudd. Herverk og sånn, det en fordel. Kunden, det lett for kunden kan ha en minutt til. Kunden ikke begrenset til de myntene de har I lomma, eller de polettene, eller det som på klippekortet. Driftsmessig så også at Nayax har vært, hatt god tilgjengelighet på support, hatt flinke folk på support. Det har vært veldig fornøyende.